Jeg skal til La Rochelle i Frankrike. Okay, vi blir der i 2 måneder. Nei, jeg ville liksom oppleve kulturen og noe nytt. Og jeg ville utvikle meg mer som kokk, så det er et veldig bra tilbud for meg da. I Norge så er det jo, vi har vel per nå ikke noen vingårder i Norge. Sånn at når du ser vingårdene her, så kan du se flere kilometer med drue, altså sånne druefarmer eller sånne her beta der jeg har vinproduksjon. Og for eksempel sånn som her i La Rochelle også, så bruker jeg veldig mye Bordeaux-viner. Det er jo fordi at Bordeaux ligger ikke så langt ifra La Rochelle heller. Sånn ellers da, utenom jobben, så nå denne veka her, så har vi hatt besøk av kjøkkensjefene våre og opplæringskontoret. Og da har vi fått vært på vinsmaking i Bordeaux, vært på Grand Marnier i Cognac, og Bakke Gabrielsen har fått smakt og sett hvordan de lager Cognac og lager denne Grand Marnier-likøren, og vin og produksjon av vin. Så har vi også vært og ett østers på en østersfarm, der vi fikk se hvordan østersen blir dyrket, og så har vi også fått smakt den, og fått delt opp, eller ikke delt opp, men åpnet kjellet til østersen. Nå er vi her med Bord Charant, ganske nærme Cognac, og har vært på cognac-smaking hos Grand Marnier. Så først har vi fått sett litt på produksjon og sånt da, hvordan de produserer cognacen, og da med tilsetting av appelsinlikør, eller appelsinsmaken i likøren. Og så etterpå da, så fikk vi også sette oss ned og få en ganske så god buffé. Ja, du kunne jo lært det i Norge, men det ville jo blitt mer teoretisk enn at du får sett det fysisk og kjent litt mer på det, i stedet for at du bare sitter og leser eller hører på en lærer som forteller dette. Mye enklere å få med seg. Ja, ved å få oppleve disse tingene her, så vil jeg tro at du får et helt annet inntrykk på ting, og du blir kanskje litt mer observant på hvordan du bruker for eksempel cognac, og du vet liksom hvordan du går frem i det. Vi er jo mye sammen, vi nordmenn, men så har vi blitt kjent med en del franske fra skolen etter første veka vi var. Og så ja, vi har blitt kjent med litt franskmenn også, og har vært litt med deg på jobben på fritid eller etter jobb. Jeg har vist meg litt rundt i her i byen og ting som jeg burde sjekke ut og sånt. Altså, jeg heter Eilif Mathias Røssok, jeg er 18 år, og jeg bor her i La Rochelle. Og jeg går på kokkskolen Lycée Hôtelier de La Rochelle. På kjøkkenet så er forskjellen at her er det mye mer intenst. Alt går mye raskere, og det er mye mer finpussing også på det vi lærer. Jeg synes det er utrolig spennende, utrolig interessant. Man får jo på en måte et annet syn på folk av å se andre mennesker, se hvordan andre lever. Jeg har møtt veldig mange kule franskmenn, veldig mange morsomme folk. Og derfor får man jo på en måte sett litt forskjellig av folk, og det elsker jeg. Og så er jo La Rochelle utrolig franskt, det er jo kjempe fransk. En annen opplevelse som kanskje ikke alle får, og det er utrolig gøy. Det er kjekt, men det er også en del stress hvis det er mye som skal gjøres. Men jeg trivs nå med å være her nede. Jeg gleder meg til å komme tilbake, selvsagt. Det er liksom 2 måneder, sant? Så det er jo litt masse, så jeg skal jo sakne vennene mine og familie og ja. Men jeg håper, ja, men jeg skal ikke savne snøen som nå, liksom. Ja, ved å få oppleve disse tingene her, så vil jeg tro at du får et helt annet inntrykk på ting, og du blir kanskje litt mer observant på hvordan du bruker for eksempel cognac eller Grand Marnier i mat, og du vet liksom hvordan du går frem i det. Så blir vi jo selvsagt ta litt mer peiling på vin, for å sette vin til mat. Det som er forskjellig er at vi i Norge så har vi mer smaker, mer vi har grønnsaker i hvert fall. Det er liksom, de har ikke så mye grønnsaker til de rettene sine. Det er bare salat og litt vinaigrette og ja, that's it.